Bedell er sknekt. Åpner. Leknes kaster. Patanakarun. S6. Slipper den. Enes kaster. Kronstad synte før Enes hadde kastet omtrent. Tannar er sknekt. Han også. Fortsetter den litt passive linja, men det er okay, greit nok å syne med S-knekt der. Må ikke trebette. Det er Bedell som har gått holdet inn. Og hvis Kronstad klarer å bløffe Bedell av beste hånda her nå igjen, da... Eller Fona, da. Nei, unnskyld, samme hånda. Da tror jeg Bedell blir veldig frustrert. Da går det check-check på floppen 4-7-10. Kommer det hjerte 9 på turn, da blir Bedell vanskelig å få av, for han har nøttførstraget. Kronstad har stridførstrag. Trenger hjerteråtte for strid. Nå har begge flush. Her kan jo Bedell få tilbake det som Kronstad tok, og mer til. Da fikk Bedell til å kaste S-konge, samme hånd her for litt siden. Nå skal Kronstad gå i front her, da. Eller har Kronstad allerede checket? Bedell har nøttflush. Og ligger det jo 4 til stridflush i bordet. Så han er jo klar over at hjerteråtte. Men vet du hva? Altså, hvis Kronstad går over her nå, så må jo Bedell frykte at Kronstad har nettopp hjerteråtte. Og her byr Bedell 2 millioner, 2,2, drøyt 2,2 millioner, 2,5. Ja, nå tror jeg ikke Kronstad kommer til å gå over her med knektøy flush, men hvis han hadde gjort det, så hadde det vært brutalt for Bedell, da. Men han kommer vel til å syne? Ja, det tror jeg også. Det er riktig nok 3 kort. Nei, han kommer seg av. Det er 3 høyre hjerter som har ham slått. Esse, kongen og damen. Og ser vel på det som sannsynlig at Bedell har et av de 3. Og har helt rett der Kjartan Kronstad. Kommer seg av. Leknes da. Har ikke fått slippe til på lenge. Men nå ser han ned på dameknekts ut til G og åpner. Kaster rundt til baka, tror jeg. Følger jeg bare blikket til Leknes, for vi ser utenfor bildet kastes det kort. Og grafikken, det kastes så raskt at den ikke henger med. Så vi er hele veien til Bedell i storeblind, har kongen i. Helt naturlig å forsvare med den hånda. Åpningen til Leknes da, til 500 000. Det er minimumsåpning fra UTG. Bedell syner. Kong i 6-2. Toppar for Bedell. En kløver der for Leknes. Check fra Bedell. Leknes fortsetter historien. 450 000 representerer den kongen da. Litt ubehagelig for Bedell, fordi da, han har jo ikke en kjempebra kicker, altså sidekort til kongen, så hvis Leknes har en konge, så, har han trolig en bedre kicker. Men når du først forsvarer storbind, er det helt naturlig å syne en gate til, så får du vurdere veien videre. Men det er helt riktig, du er ikke sikker på at du er best, men... Som regel er du det. For det betyr at da er det 2 konger ute der, og da er det jo bare 2 konger til igjen i stokken, så gjør det mindre sannsynlig at motspiller har noe å se på Bedell. Her nå skal han ut og donkbette, ser det ut som. Det kommer en tredje ruter i bordet. Later han nå som han har fått flushen, eller som at han har et flushedrag? Jeg tror han prøver å si til Leknes at nå er det 3 ruter i bordet, bordet parret seg. At han kanskje, hvis Leknes ikke har noen verdens ting her, så ja, ok, det ville vært dumt, for han ville jo gjerne hatt betalt for den kongen. Han ville ikke gi Leknes muligheten til å sjekke bak og se en river gratis, tror jeg han tenker nå som han har 2 par. Hvis Leknes har en ruter, for eksempel, skal prøve å få litt betalt for det. Og så kan det være at han bremser Leknes hvis Leknes har en bedre konge, som studenten sa, og ser Leknes, sitter og tenker gjennom det, tolker dette som svakhet og går over til 1,7 millioner.
veldig spennende spill. Eklas har jo ingen, han har jo ingenting. Nei, han har ikke det. Han har dame høy. Og han har jo ikke sjans til å vinne denne, denne hånda. Nei, og Bedell, han lar seg ikke lure. Han syner. Det er så gøy å se på. De, er, altså, de gjør så mange ting som jeg aldri i verden hadde turt å gjøre selv. Og så kommer det en dame som treffer Leknes på river. Nå har jo Leknes tatt over initiativet. Vil være veldig unaturlig om Bedell går i front igjen her nå, med tanke på at Leknes har 4,4 millioner bak, og det ligger 5,7 millioner i midten. Du spør at Bedell kommer til å sjekke, og Leknes da sikkert gjør det samme, eller? Ja, for nå har Leknes litt showdown value, hvis for eksempel Bedell gjorde dette her med et flushdrag som du nevnte her tidligere. Så det er mulig at Bedell, hvis han, han må jo bekymre seg litt for at han er slått her også. Så det kan være litt sånn at Bedell velger å gi opp her. Og eller gi opp er jo feil også, for han hadde han trodd at han var best og vært skråsikker på det. Men da, er det dette flushdraget da, som Bedell kanskje tenker, hvis jeg byr igjen her nå, han trenger jo ikke å by, for hvis han er slått, så vil jo uansett Leknes... Ja, altså, det er litt... Leknes ser i hvert fall ut som at han lurer litt på hva er det som er på ferde her. Altså, at han, han ser litt skeptisk på Bedell. Ja, og okay. Bedell setter Leknes all in, og Leknes har jo treff på damene. Han tenker jo nå, var han på flushlag når han donkbettet turn? Ja, fordi ville han gjort det hvis flushen hadde fylt? Hvis han hadde hatt to ruter på hånda, ville han da donkbettet turn? Ja, for dette ble en veldig spesiell situasjon, og vi sitter og klør oss litt i hodet med tanke på Bedell sin linje her. Det gjør Leknes nå også. Ja. Jeg tror som Leknes sa, hva sier du, Frodo? Har han en liten Frodo-card på Tractor eller noe sånt med seg? Jeg er usikker. Nei, for, altså, det er linja til Bedell som gjør denne her så spesiell, for tradisjonelt sett så ville Bedell vært i check-syn-modus hele vei her. Det er det donkbettet på turn som bare setter litt griller i hodet på både meg og Leknes. Det er litt vanskelig å si hva Bedell egentlig, hvorfor han velger å gjøre det. Og det er for turnering. Hvis Leknes nå syner, så er han ute. Ja. Da har han synt seg ut av turneringen med andre par på bordet konge 6-2-2-dam. Det er ubehagelig, ja. Ja, der kommer kastet. Jeg forventet det. Han må jo tenke litt på toeren også. Om Bedell hadde donket ut dønn ærlig på en toer. Absolutt. Så nå, når vi spiller sammen neste gang, og jeg gjør dette, så kommer ikke du til å ane hva det betyr. Nei, dette er jo det vi kaller fake tells. At man prøver å altså, vise svakhet når man er sterk. Og så tar man jo det eventuelt videre da, til neste gang. Men ofte når profesjonelle pokerspillere spiller mot hverandre, så tenker de tilbake på, og spillere som har spilt mye med hverandre, tenker man tilbake på samme situasjon som skjedde, og det kan være liksom flere år tilbake, og lagre sånt i informasjonsbanken, sånn at man har det til senere og bruker det. Forrige gang så gjorde jo Heidi det, tenker jeg, da hun hadde det. Men så husker jo du kanskje også, hun av hånda, og så tenker du forrige gang vi var i denne situasjonen her, så gjorde jeg det, og da endte det på den måten. Nå skal jeg gjøre det igjen for å prøve. Ja, så sånn er vi i gang her. Da er det blindekrig igjen. Al-Saidi mot Bedell, som ser floppen 8-S-4. Det er treff for Al-Saidi. Det er toppar for Bedell. Åttepar for Al-Saidi som sjekker, og her er han programforpliktet til å syne hvis Bedell byr her nå, rett og slett på grunn av dynamikken mellom blindene. Men nå velger Bedell å skjule styrken på hånden sin litt, sjekke bak, og så kommer det et S til på river som treffer Bedell og Al-Saidi. Nå tror jeg han kommer til å gå for litt verdi her, for jeg tror ikke han klarer å sette Bedell på et S, spesielt ikke når det kommer rett til på turn. Ja, for det reduserer jo risikoen for at Bedell sitter på et S. Og hvis ikke Bedell sitter på et S, så er jo Al-Saidi som oftest best. Ja, det er mindre sannsynlig at Bedell har et S på hånda, siden det ligger to i bordet, og måten de blir spilt på flop. Så Bedell har skjult dette her helt. Al-Saidi byr 400 000. Bedell, han
høyder til 1 million. Nå lurer Al-Saidi på hva i alle dager gjør han det med? For det ikke noe drag i bordet. Nei. Jeg litt overrasket over at Bedell gjør det der. Men... Hva grunnen til at du overrasket? Tror du han ville fått mer penger ut av Al-Saidi hvis han bare hadde synt? Ja, jeg tror det. Men nå igjen kommer dette med pottkontrollen inn i bildet da. Det er jo det Bedell nå har jasset opp denne hånden her. Han vel satte vel kanskje Al-Saidi nettopp på notter, knekt på river. Altså, bordet var utgangspunktet veldig tørt med 8S4 og så rutteresse. Så det er ikke noe drag der ute. Det er jo et tørt hulldrag med 5, 6, 6, 7, sånne ting. Al-Saidi sjekker. Og da skal Bedell by. Hvor tungt? Han går kjempetungt her. 2,5 million inn i 2,9. Setter Al-Saidi veldig på prøve. Nei, og jeg er litt overrasket nå, litt tid til å snakke om det. Altså, Bedell tenker vel det virker veldig mistenkelig hvis jeg syner turn der. Ja. Men jeg tror hvor mistenkelig hadde det vært da, med tanke på check, check på flop. Ja, og Al-Saidi hadde jo garantert check-synt river, bare sånn for sikkerhets skyld, hvis han var oppe mot BDRS. Nå har jo situasjonen blitt til at Bedell får maks betalt, og det er jo bare å ta av seg hatten. For Al-Saidi, samme som meg, han skjønner ikke helt, altså, men igjen, han tenker at Bedell ikke kan ha S der, så det er det synet til Al-Saidi. Fordi de har litt bedre equity mot calling range til Bedell, når han har aces, kings, S-konge suit, queens, jacks, alle de hendene der. Så akkurat ST opp, så liker jeg at enes folder der uten noen spesielle reads på personen. Men selvfølgelig hvis du ser at personen er offline og har alt for mange bluffs i forhold til value, så kan du begynne å forbejamme de hendene der også. Nå har jo vi hatt gleden av å ha deg på TV-bord med mange anledninger tidligere, bare senest her i fjor i Main Event, hvor du satt og spilte poker med Magnus Carlsen. Og for de av dere som ikke vet hvem Barre er, altså, du er en, ja, du kan jo, litt kort, du er jo en av disse spillere som bruker solver mye, som studerer mye poker, og det har jo igjen gitt resultater. Hvordan har forresten NM-uka di gått? NM har vært litt brutalt for min side, men heldigvis så har jeg litt krydder i Ali som er på finalebord her, så jeg håper at han redder turen litt. Men som du sier, jeg har brukt veldig mye tid på poker og vært en av de som har studert mest poker de siste årene når det kommer til turneringspoker. Bruker mye tid på solvers og snakker med andre spillere. Men uansett hvor mye tid du bruker på poker, så må du også ha ting på din side. Det eneste er bare at du øker sannsynligheten for at du vinner mer penger, basically. Bedell som nå spiller opp på ene sin storblind. Forsvarer med knekt 4, da floppen 3-3-8. Bedell, han sjekker den floppen. Går det check-check. Turn er en nier. Bedell fortsatt best med S-høy. Ja, fordi det her var åpnet han preflop, Bedell. Ja, han må ha gjort det. Det ligger 2,3 millioner i midten. Riktig, ok. Fikk siden Enes forsvarte da. Ja, fordi Enes hadde bare rundt 20 big blinds, hadde han ikke det? Jo, 7,5. Ja. Riktig. Så det er en kandidat hvor Bedell bare kunne open jamme allerede preflop. Siden S5 off er litt vanskelig å spille uttapp hos... I forhold til, la oss si, for eksempel S5 suit, da, det er en bedre kandidat å limpe. Mens S5 off, konge connect off, konge 10 off, hvertfall når du dekker big blind så grovt, det er fine kandidater å bare open jam her. Jeg var nysgjerrig på planen til Bedell videre, for jeg regnet med at da sjekket den floppen, så tenker han at S-høy har showdown value, hvilket vi vet har, og derfor syner han også det forsøket
fra Enes. 1,1 millioner dobbeltparet bord blir vrien og ristet av her nå, Bedell med Esøy. Tror ikke Enes kommer til å prøve. Han prøvde stab på tørn. Nå tror jeg han bare gir opp med tanke på at han nå 6,4 millioner igjen bak her. Mm. Og da så skal vi Bedell selvfølgelig være, gjøre det på Bedell-måten og gå i front her, og Enes kaster. Ja, han er jo en legende og han finner alltid en vei. Altså, det er veldig bra at han ikke folder S5 off der på turn. Jeg tror det er mange spillere som overfolder i de spots her, fordi de forstår ikke hvor wide blind versus blind spots er. Så sterk her. Så kanskje den sizen faktisk er enda bedre nå i praksis, da. Med tanke på at ja, da øker du i hvert fall sannsynligheten for at du caller. Men hvis Bedell da overfolder på litt større size, så kan du plutselig begynne å overbluffe i den sizen. Så det er sånn litt sånn frem og tilbake. Ja, får muligheten igjen her da med kongen 9 på knappen. Må selvfølgelig, ja, se på stacken til Al-Saidi og lurer på hvor mye det er. Vi vet at det skal være snaut, ja, det blir 2,4 nå da, etter at han er i, nei, 2,6 blir det, i og med at han er i lilleblind. Hun spiller opp, Al-Saidi kaster, og Bedell i storeblind. Han forsvarer med S2 suit. Han sjekker i front her. Og treffer toppar. Får vi se hva Vaka gjør da. 3 S-dam, 2 spar. Ja, vi kommer alltid til å se veldig bedt her på flop. Det er et bord som favoriserer Vaka betraktelig. Hun har aces, queens, S-konge, S-dame, alle de sterkeste kombinasjonene. Bedell har aldri de-rangen, for han bare flatta pre-flop, så gir mening å bette. 800 000, og Bedell syner femmer på turn. Bedell sjekker igjen. Og Vaka bremser. Jeg liker at du sjekker tilbake kongen i off her, i hvert fall med kongen i ruter også. Hun har ikke turna noe equity i det hele tatt. Har ingen spar i hånda. Så det gir mening at du sjekker tilbake på turn der. Bedell byr millionen, og Vaka kaster. Men du er veldig sterk, og det er derfor Vaka kan flette white på bøtten der. Jeg tror hun, jeg hadde ikke blitt overrasket å se om hun kan flette til og med slangen 5-3-7 i den spotten der. Jeg har sett noen sånne. Noen veldig wide spots. Se på Kronstad her, går direkte all in med pocket 4 fra UTG. I alle dager open jam der, og Bedell har S-knekt. Det er 6,3 millioner han jammer der, og med tanke på stackstørrelsene hos spesielt Sahid, så er jo dette her, ja, nå, det er jo ikke enkelt for Bedell dette her da. Vi må ikke glemme at vi har Enes i storeblind nå. Bedell vil ha en count? Ja, jeg skjønner at Bedell tenker her. Altså, det her er ikke på et finalebord, så skal Kronstad være relativt tight i teorien i denne spotten her, fordi som sagt, Ali er shortere. Du har 15 big blinds, så S-knekt offers er ikke så sterk til vanlig, men hvis han begynner å jamme nå pocket 4, og så begynner han å jamme kongedame og kongeknekt suit, knekt 10 suit, S5 suit, alle de type endene, så blir det plutselig call. Men det er jo det Kronstad, image hans, han har jo sittet og vært veldig tight og vært veldig stram og litt passiv, og så er det det plutselig, så eksploderer han. Vi så også det ved noen anledninger i går, hvor han gjorde dette her med hell, men her, vi skal ikke glemme, Enes kan våkne opp noe med han også bak Bedell. Nå sitter Bedell og tenker fortsatt. Kronstad, det er mulig han bruker image, og så syner Bedell. Og Enes da, nei, 10-2, og han kommer ikke til å være med. Dette er for turneringslivet nå til politikeren fra Bergen. Kjartan Kronstad, han er foran akkurat nå. Bedell har 2 overkort. Se på Al-Sahid nå da. Dette her kan bety mye for ham, for hvis nå Bedell slår ut Kronstad, så vil han få med seg et sprang på premiestigen verdt 5000 euro nesten. Men her kommer floppen. Og det er knekthøy flopp, det er 2 spar, det spiller ingen rolle. Kronstad har 2 røde kort. Han trenger en firer. Begge to er levende, ingen som har kastet en firer. S
på turn. Spiller ingen rolle. Det er fortsatt firer for Kronstad, selv om Bedell fikk to par. Reiser seg opp. Og en nier betyr at vi mister Kjartan Kronstad på en femteplass. Tom Axel Bedell våkner opp med S-konge. Han som snakker først. Har altså Idi i storeblind. Så har han lagt inn Anten og Big Blind. Det betyr at han har 7 Big Blinds bak der. Bedell åpner 1 million. Enes med pocket 4 på knappen. Han syner. Maka kaster. Al-Saidi i storeblind. Får en usannsynlig god pris her med 10-7 ut, men har jo ikke mye skjetonger. 7 Big Blinds bak. Nei, han har ikke mye skjetonger, og så spiller du også ut av posen mot 2 spillere som dekker deg, og i de ICM-spotsa så skal det være tight multi-way. For eksempel, la oss si hvis du hadde hatt 7-2 suit her, da, så tror jeg det er en fold, men 10-7 suit er mer connecta med hverandre, så det gir mening å overcalle den også. Og det er nettopp det han gjør. Og en 7-er der for Al-Saidi har noe beste hånd. Ja, du skal ikke se bort ifra at han bare plutselig jammer i front her med rundt 75% av potten i stedet for å gi motstanderne gratis kort. Jeg tror liksom... Ja, han gjør også det, for det ligger jo faktisk 4,1 i midten, og det er mer enn det han hadde da hånda startet. Nei, jeg liker den hånda her. Jeg liker at han jammer i front her, fordi altså, hvis Bedell eller Enes har overpar, så er det nok greit å gratulere med dagen. Dere har bedre hender. Jeg kommer ikke unna de hendene der uansett. Så hvis du jammer i front her, så denne gjør du equity fra spillere, og så plutselig får du call av en svakere hånd som akkurat her. 3 millioner synt av Bedell. Enes kaster, da er det showdown. Bedell er bak. 10 millioner i midten. Er dette comebacket til Ali Al-Saidi? Det kan det fort bli. Får det på i en veldig god spot, men det skal komme turn og river også. Ser at... Ja, det er alle S-en og kongene som fortsatt er i stokken. Det er ikke kastet noen kort som Bedell trenger. Knekt på turn, trygt for Al-Saidi. Roper etter en konge her, Bedell. Og så kommer S, og det der gjør jo så vondt igjen. Er det river som... G-G. Slår ut en spiller, ja, GG.